er klar for en ny dag på skolen. Det er torsdag, og jeg har både bedriftskommunikasjon og kreativ skriving i dag. Og i dag har jeg faktisk pumpa meg litt. Så nå skal jeg gå innom butikken før skolen og kjøpe meg koffein og litt mat. For jeg hadde hverken niste eller ta med kaffekopp hjemme. Let's go! Jeg går over i flaske, og jeg må egentlig drikke tre flasker med vann i løpet av året. Jeg tror jeg har fått det flere. Det er matpause, og nå skal vi over... Nå skal vi over veien på Kvadratsalat, som er typ det beste stedet jeg har vært på for å kjøpe seg salat. For de har kun vegetar og vegan, og dessverre er det så mye digg å velge mellom. Så er man narin! Hei, vloggen! Kom du da! I don't know what to choose today. Potatoes. Å prate med seg selv. What's this though? Det er sånn aubergine, ja. Nå står vi litt i veien her. I know. Some mushrooms. Jeg må se det så digg når jeg spiste den forrige gang. Åh, det stekte jeg meg i går. Det er digg. Det er dritgodt. Looking fresh. Nei, jeg gjorde egentlig ikke det. Synes du ikke? Jeg trenger egentlig litt mer farge, men... That's some new hummus. The hummus is here. Oi, det der er sånn der artig sjokk. Er det sjokk? Det hørtes ut som at du kom fra Røros nå. Ja. Det er sånn artig sjokk. Se meg selv. What in the world? Are you going to be a vlogger now? Dette er min debut på vloggen til Inge-Lise. Som hun har sett en del av nå, tror jeg. Ja, jeg blir kjent med Inge-Lise gjennom vloggen hennes. Så hun kommer på skolen og bare, jeg vet hva du gjorde i juli 2014. Ja, så det er jo litt, kan tolkes litt spesielt. Men subscribe til kanalen hennes, fordi hun har masse godsaker på lager. Så får dere kanskje se litt av meg, ja. Gode. Ja, det spør jeg. Ikke bare å filme og... Fint det er i området i skolen vår. Hektig kan jeg ha. Wow. Greit. Nå er jeg på litt sosial. Hva er det glemte flaske? Skal jeg stoppe den, eller? Sånn her er det ikke sånn man setter den i. Nei, vet du. Triks, det er sånn der når du ser ut som man har kamera i kjøleskapet. Åh, det er jo kult der. Det er jo kult da. Hei, du! Ja, ja. Hva? Ser du det? Det er 87 kroner, og den veier den. Så har vi Narin som har kommet i gang med treninga. Først har mulighet til å få en pisse. Er det en bry? Det er en kjapp liten sånn bry. Thank you.
Da har jeg vasket ferdig leiligheten vår og begynt å pakke som smått siden jeg skal dra hjem i morgen. Pakket litt her, satt på avfukteren, skrudd ned for videoen for det hjelper å tørke klær. Vasket all this og kjøkkenet. Og en liten rask vask over rommet. Det er faktisk to bøker etter skolen. Den ene heter Skrivehåndverket, og en skrivebok vi trenger i kreativ skriving, for det er liksom bare en guide på hvordan du skriver. Så kjøpte jeg en bok vi ikke trenger helt annet, men som jeg vet at vi kjenner som trenger, og den heter Markedsspråket, og det er faktisk en læreren min som har skrevet boka, så gleder meg til å se litt mer på dem. Nå tenker jeg å pakke treningsbaggen min, og så komme meg i vei på trening, og nå er jo klokka 5:30, så det vil si at det er sikkert sånn prime time med folk der, så jeg tviler på at jeg får filme nå. Men vi får se. Jeg har i hvert fall på meg en tights fra Gymshark. Lenge siden jeg har brukt den. Og topp for bedre Boris og sportsbh fra Gymshark. Just long story short, it like encompasses all the martial art forms. It's got a little bit of this. Da er det fredag, og jeg er på tur hjem. Klokka har nesten blitt ett nå, og jeg skal fly hjem til Røros om en time. Pakka med meg trillekoffert og min superhandy veske, og jeg har hatt med min nye genser, som jeg visste i forrige film, og kortbukser. Så nå skal vi vandre til Oslo S, og så skal jeg ta flytoget eller vanlig tog til Gardermoen. Så skal vi ha Håper alle får en fin helg, selv om denne her kjenner å bli postet etter helg. Electronic devices may be used as long as night mode is activated. Make me miss the slick. Ok, da er jeg hjemme på Røros igjen, og jeg tenkte jeg skulle snakke litt om hvordan ulike studieteknikker jeg har brukt mye på videregående, og som jeg har tatt inn med meg i det studiet jeg går på nå. Til nå har jeg jo hatt to fag, og det ene heter jo bedriftskommunikasjon, og omhandler mye om markedskommunikasjon, PR, reklame, hvordan du skal kommunisere innad i en bedrift med andre bedrifter og kunder. Og jeg har laget et tankart som ikke er helt ferdig i den der, og det ser sånn her ut. Her har jeg for eksempel skrevet reklame, og da er det ulike typer for hvordan reklame, eller hvordan du skal kommunisere med folk. Og da har vi for eksempel reklame, det er jo kataloger, brosjyrer, ads, annonsapplikater, så har vi PR, public relation, personlig salg, trade promotion og sales promotion. Mens i kreativ skrivingfaget, her er for eksempel laget et tankekart som omhandler skriveprosessen og de fem musene. De fem musene er noe vi har inne i hodet vårt når vi skriver en tekst, og dem er delt opp i danseren, som er både liksom summen av alt du har opplevd, alle følelsene dine, alle stedene du har vært, liksom alle lukter som du forbinder. Så har vi samleren, og samleren er all informasjon du tar opp og husker, det du har ting å oppleve, det du har lest, det tar den vare på. Så har vi ordneren, som er også viktig i en tekst, for det er jo hvordan du skal ordne teksten din, hvordan du skal skrive en rettskriving. Skaperen er det som held teksten i gang, flyt, og så analytikeren som er i kjæring. Og så har jeg også laget tankekart med hvordan du for eksempel påkaller de ulike musene, hvis du trenger dem på ulike deler i teksten din, for det er noen ganger du trenger litt mer danse, for at teksten skal være litt mer flytflytende, og sånne ting. Og med å lage de tankekartene der, så har jeg litt mer oversikt enn det jeg ville hatt ellers, med å ikke skrive ned, eller bare skrive ned som vanlig. Og når vi har kreativ skrivingtime, så har vi ofte det at vi skal skrive. Vi skal generelt bare skrive. Vi får, for eksempel, vi fikk beskjed om å skrive du står i en heis med den personen du hater mest, eller den du misliker mest på hele jorda.
Og så stopper peisen. Hva skjer da? Så får vi 5 minutter, så skal vi skrive en tekst ut av det. Så mye av boka mi som er kreativ skriving er generelt bare veldig mye tekst. Og skrivinga, for det er det vi gjør i timene. Mens i bedriftskommunikasjonsfaget så er det litt mer clear powerpoints og presentasjoner med hvordan du skal gjøre det. Ja, jeg kan vise dere litt av boka. Tegne bellkurve så jeg husker hva det er. Siden her bruker jeg til å huske ord vi skal lære oss. For eksempel habitus, redundans og entropi. For det er sånne ting vi må kunne for at vi skal jobbe med bedriften senere. Her er en kommunikasjonsplan jeg har laget som en oppgave. Ja, som dere ser så har jeg veldig mye luft imellom teksten min. Bruker mye farger så jeg skal lettere huske det og markere ut det liksom. Jeg synes er viktig. Så ja. Dere ser jo litt hvordan jeg skriver. Og for min del så funker denne teknikken veldig bra. Det ser kanskje ut som at det er fra en typ barneskole, men jeg trenger farger og orden i notatene mine. Jeg trenger ikke å skrive så mye tekst, jeg vil heller ha stikkord, for jeg er faktisk veldig heldig siden jeg har sånn fotografisk hukommelse. Jeg kan se på ting, og så kan jeg ikke huske hva som blir sagt. Derfor så prøver jeg å kun skrive ned det viktigste i boka, så når jeg senere skal gå tilbake og se på notatene mine, så har jeg liksom markert det jeg leter etter, eller det jeg skal se på, eller ordet jeg skal huske på. Så ja, tipsene mine er egentlig å skrive ned minst mulig, skrive ned det viktigste. Bruk masse farger, innramminger med viktige ord, så du lett kan bla tilbake i notatene dine og finne det du skal ha. I tillegg skriver jeg opp dato på når vi hadde den, den forelesningen, så jeg lett kan gå tilbake til det. Og det er de teknikkene jeg bruker nå. Jeg er veldig glad i tankekort. Det brukte jeg, husker jeg at jeg brukte på muntlig eksamen når jeg gikk påbygg, liksom. Så ja. Jeg får se om jeg utvikler meg noen flere studieteknikker siden, og jeg skal faktisk opp på et moderne studieteknikkurs neste onsdag, som jeg gleder meg mest til. Kanskje jeg får hente opp noen tips derifra. Men ja, nå blir det slags middag med mamma. Mamma har laget rett. Men hva er det? Vi får stå dyrer. Fortsett. Og kokt gulrot. Skikkelig god og mett, og nå er det en time til jeg skal på fotball, dere. Så nå har jeg faktisk laget meg kaffe. Med deilige kaffemaskiner vi har her. Jeg har litt dessert, jeg har spist sikkert 3 som allerede. Det er Crispo, vi hadde Crispo. Så får jeg se om jeg kommer i gang med pensumboka jeg skal lese. Eller om jeg bare catcher opp med lokalavisene vi har her på det. Det er viktig å få med seg litt nyttur med det som skjer hjemme også, vet du. Jævn. Men nå, slapp meg litt. Takk for mat, da! Neste dag har jeg gledet meg til fotball. Jeg tenkte bare skulle vise ting. Vi kjøpte meg en ny skjermbunning i går, men jeg vet ikke hvordan det blir i lyset. Nei, det var dårlig lys. Se her, så fint og brunt det ble. Faktisk er shorts hver ute, eller hva er det? Men vi tar på oss buksa først. De to, ja. Jeg som skulle rekke butikken nå. Ja, nå må jeg bare finne meg en genser, så må jeg dra. Veldig flatterende vinkel, må jeg si. Det er lørdag, og nå er jeg på vei til kamp. Eller ikke vanlig kamp. Jeg skal spille kamp mot gutter 14. Så det er en liten treningskamp. Og det blir spennende. For så om jeg får vlogga litt. Da er vi ferdig med kampen. Klokka har blitt sånn typ 1:30, og vi vant 3-0, og jeg skåret 2 mål! Det var veldig gøy. Veldig gøy å spille mot gutter 14, fordi
liksom jeg klarte å roe det hjernen at det bare var treningskamp. Jo, at det bare var treningskamp, og da fikk jeg til mye spill, og så spilte jeg wing i dag. Det er liksom helt ytterst spesielt, spilte jeg venstre kant. Og det har jeg ikke gjort typ siden jeg var på junior. Fikk det mye bra løp, og hadde god kontroll med ballen, ja. Fornøyd med egen innsats. Nå skal jeg inn og dusje, og så skal jeg enten til Sverige, eller så skal jeg ned på øra og se på herrelaget spillekamp. Ok, vakt, det har blitt søndag, og jeg ute på tur. Jeg skal møte resten av familien min, som har startet litt i forveien, fordi jeg sov lenge i dag. Jeg sov ut, og det var skikkelig godt. Nå skal vi gå på tur oppover mot avholdshytta. Spise litt mat og kose oss sammen med tentebarnet mitt, Emile. Og så etter hvert i dag så skal jeg jo fly hjem igjen, eller fly til Oslo. Vi får se hva resten av dagen bringer, men nå kan vi i hvert fall gå litt på tur.